Stine Dubland Andersen er en av studentene som har vært med på å skrive forestillingen basert på musikk fra kjente Disney-filmer. Historien har studentene funnet på selv. Jeg synes det er veldig gøy å få lov til oss å være med, og jeg har vært med å skrive manuset, og det synes jeg er veldig gøy å kunne være med oss og liksom jobbe frem et sånn ja, resultat som det har blitt. Og så synes jeg det er veldig gøy å kombinere drama og altså skuespill og musikk da, og formidle på forskjellige måter, og ikke bare gjennom det å spille. Så det synes jeg er veldig gøy å kombinere det. Trygve Sønnervik håper på at studentene får noe ut av dette prosjektet, så de kan ta med seg videre. Vi skal ut og spille konserten, så hvis det går i dass, så har de vel lært at må mer forberede seg til. Men jeg stoler på at det går veldig bra. Barna tok aktivt del i forestillingen og så ut til å være stor fornøyde med dagens konsert. Hva syns du om forestillingen? Åh, veldig bra. Hva likte du best med den? At det var sånn her, var masse sånn skjedde og så var det mye sang og sånn. Syns du om forestillingen? Det var gøy. Ja, veldig, veldig bra. Hva likte du best med den? At det var løve. Løve, det var det.